faktisk. Til å spytte ned? Ja. Ja. Systems deeper, deeper you're descending. How will this end?
steke det. Og da får du sånn miso-suppe. Så kan du filme sushi-praten da. Den veldig bra, I hvert fall, synes jeg da. Ja. Jeg finner at etter mye tung erfaring da, så jeg trodde indisk det det som reparerer liksom fyllesjuken dagen etter. Nei, sushi best. Ja. Det indisk det sånn at det renser hele systemet. Ja. Men sushi liksom dette kapslet inn da. Jeg sender de store bobler ut igjen.